Du skulle levere tuftekyllingen i går. Hvorfor har ikke du levert den ennå? Var det du som skulle levere tuftekyllingen i går? Nei, det var ikke da. Hvorfor har ikke du... Har du brukt kostymen? Nei, jeg har ikke brukt den. Hvorfor er den i lomma di? Kanskje det er du som har lagt den der? Kanskje det er du som drepte feil? Var det jeg, Tony? Nei! Det var Tonje som drepte fake Martin. Tonje er avslørt.